Her Paradise-monologene 2014. Jeg meg selv 110%. Og taktikken min for å vinne Paradise Hotel er å spille 110%. Ved å være meg selv 110%. Håper ikke Ann-Mariell har følelser for meg her inne. For hun bor i Bergen, og jeg bor i Sarpsborg. Og jeg må ha en som fra samme destinasjon som meg. Jeg kåt på Heidi Alexandra. Men jeg skal ikke ha sex med henne inne på hotellet. Jeg må vise at jeg har litt bein i ryggen. Jeg ikke forberedt på dette, jeg har ikke sett. Jeg har ikke sett Paradise Hotel, dere. Jeg bare skjønt, etter at Gud ble avskaffet, er dette nærmest man kommer paradis. Ja, ok. Nå leser vi videre. Det jeg vet om Norges historien, at Norge har vært i union med Sverige, Danmark, Finland og Russland. Og i 1949 var vi i reunion med Sverige. Man må ikke pule for dårlig. For da snakker jentene om det. Men man må heller ikke pule for bra. For da blir du ikke kvitt det. Skal du pule, må du pule midt på treet. Jeg tror jeg står sterkt akkurat nå. Jeg skal vinne hele dritten. Det suger sykt balla måtte sjekke ut av hotellet. Du må nå sjekke ut av Paradise Hotel.